Det var en bambuflåte som var lavet av bambu og så den bundet sammen med tover. Og så skulle vi seile den fra Japan til Amerika. Men vi tok lang tid. Vi var ett i 104 dager på havet. Når vi så var kommet nesten over til Amerika, vi var 600 mil fra land, så fikk vi en storm hvor vi drev opp på 1000 mil. Det er nesten 7000 mil over Stillehavet. Og den her, det kosmiske rommet, det er ikke kun det her, de andre, det er flere av dem. Vi er alle sammen navnet på den opplevelsen av å være på havet i så lenge tid. Når du er på havet med sånne bambuflåte, så er du bare sånne stykker over havet, så du står nesten i vann i tre måneder. Så det er en sånn fantastisk opplevelse. Lyset. Det er en linje som er lige. Alle linjene blir som forkestige. Så man kommer inn i den i rytmen som havet. Det er så selvfølgelig inspirasjonen til det. For å illustrere havet, så er det speilet, det illustrerer vann. Det er nesten som om man kan falle igjennom. Men så er det, for å illustrere høyden i himmelen, så skjer det samme oppover, at den blir lige så høy som den er lavet. Den går cirka 600-700 meter ned, og det går 700 meter opp. Når vi nå er 10 mennesker her inne, hvor mange er vi? Er vi 20.000, eller er vi 200.000, eller er vi 1 million? Det vet vi ikke. Så kan man så velge, hvis man er på midten, så er man nevralt. Hvis man går oppover, så kommer man i himmelen, og hvis man går ned, så kommer man i helvete. Det er best å komme seg på midten. Det må være en vild følelse, altså sådan, når du står. Kan du måske sådan forklare lidt mere om den der følelse, kosmiske følelse? Ja, den kosmiske følelse er faktisk, at når du er ude på havet, så kan du kun se vand rundt dig. Du ser faktisk bare vand, og så himmelen faktisk. Vi mødte kun tre skibe på hele den reisen faktisk, så det er ingenting. Så er det havvetsrust, men sånn som den her fartøyet beveger seg, det er sånn en bevegelse hvis det er solskinn, og så er det alligevel store bølger. I stille havet er det bølger helt opp i 12-14 meter, så vokker den sånn. Men når det så er dårlig vel, så er det meget hårst faktisk, og man må passe på at man ikke blir skuldet uvål, man har tål alltid på seg. Men man er nesten våt hele tiden, man går, det er ikke så kort faktisk i stillehavet, det går ikke så meget. Men den der følelsen av at man ikke har noen lodlinje, at det ikke er noe land, så kommer man i sånn en kosmisk tilstand. Man kommer inn i selve ånden fra havet, altså den indre sjel som naturen har og som havet har, som mennesker også er en del av. Det er noe for dansk oppfattelsen. Holdt på, når hele reisen? Eller må de reparere noen? Nei, altså, når vi var, vi måtte reparere den når vi var kommet halvveis, og på et eller annet tidspunkt så måtte vi gi opp. Så ble vi tatt opp av et japansk skip faktisk, så den sank for oss faktisk. Var du med til å bygge på det? Nei. Det blev byggt i Indonesien av fiskare. De brukade båtarna till att fiska med det som fiskebåt. Och det kom för att de är så fattiga att de åker bara några bambor och binder tillsammans och så tar de det fisk. Så det har vi alltid gjort som sett. Ja, så vores hoveste spise var sådan set ris, for det fylder ikke meget, og det giver jo en hel del proteiner. Og så havde vi selvfølgelig nogle konserves med os, men vi skulle få faktisk så meget fisk som muligt. Ja. Og det var så en af mine opgaver, at få med fisk. Vi havde kun og med alt muligt slags kroge og fiskegrejer. Jeg har jo egentlig været